jo ikke på å være her. Navnet står jo på døren. Ja, det er Kitty. Alt nå. Ja, visst. Vil dere skulle også stemme? Jeg lurer på om de inne. Og Mimmi. Preben, ja. De kom sikkert med samme drosje som brevet. Ja. Jentene er her alt, og tante er jo ikke kommet. Ja, lukk opp døren da. Ja. Ja, finn på noe. Ja. Jeg gjør et løp. Ja, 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 ja. God formiddag. God formiddag. God formiddag. Ja. Så hyggelig at dere ville komme. Ja. Ja, det var bare fordi onkel ikke var hjemme at vi kunne gå. Ikke sant, Mimmi? Jo da, pappa er på forretningsreise. Oh, ja. Herr Winter, vi er vel endelig ikke for tidlig ute? Jo da. Hæ? Nei da, nei! Ja, det sto ikke noe klokkeslett på invitasjonen, så. Nei, men dere er ikke for tidlig ute, dere kan dere skjønne. Nei. Det går så fint, så nå kommer hun snart, ikke sant? Ja. Bravo, Charlie! Bra, bravo! Så vakkert familien deres bor, er du? Ja, ikke sant? Har de sett den vakre utsikten vi har her ute? Nei. Har de lyst til å se på den? Utsikten? Pappa! Jeg er så glad for at dere kom. Dere skal jo reise bort i morgen, og vi kommer til å savne dere forferdelig. Ja, pappa tar oss bestandig med til et eller annet bortgjemt sted når sommerferien kommer. Vi får aldri treffe noen, vi. Ja, det er pokker så dumt. Hvorfor bryr du deg om det, da? Er du lei deg for at vi reiser? Lei meg? Preben og jeg er jo helt fra oss bare ved tanken. Ja, det var derfor det var så viktig for oss at dere kom. Og det var jommen flaks at pappa ikke er hjemme, ellers hadde vi aldri fått komme. Hvorfor ikke? Han tror at vi er småunger fremdeles, han. Og Kitty passer ham på som en hund. Hvorfor det? Hun er foreldreløs, og han er hennes gudfar og formynder. Kitty! Kitty, har du glemt studentballet? Jeg kommer aldri til å glemme det. Nei, jeg har ikke det. Plopp! Jeg har aldri danset så tett med noen før. Du tråkket av meg i skoen. Kitty, er du lei deg for at du skal reise bort? Nei, jeg er sint på onkel. Som sender oss vekk fra vennene våre, så fort vi blir kjent med noen, bare fordi at han er redd for at... Nei, jeg vet ikke, jeg. Men ikke snakk mer om det, ellers så begynner både Mimmi og jeg å gråte, og da pleier vi som regel å holde på en times tid. For en bedårende gammel dame, deres tante må være her, Winter. Jeg gleder meg virkelig til å bli kjent med henne. Hvor er hun, forresten? Preben! Hvor er tante, forresten? Tante, forresten? Å ja, tante, ja! Nei, nå har det vel så slik at hun ikke har kommet helt frem hit ennå, på en måte. Er hun ikke her? Nei. Men da må nok vi bare gå, da. Ja. Ja, for vi kan jo ikke være her uten anstand. Tenk om pappa fikk greie på det. Farvel da, herr Due. Farvel, frøken Werle. Farvel, herr Winter. Farvel, herr Winter. Der ser du som dugg for solen bare fordi den tanten din ikke er kommet. Kjenner du hvor tomt alt er uten dem? Og nå som jeg hadde fått gåsehud også. Ja, altså nå kommer du deg ned på stasjonen, og så sørger du for at tante er her i løpet av 10 minutter. All right. Preben? Ja? Fikk du gåsehud også? Ja da, både her og der. Men skynd deg nå, da. Preben? Ja?
skal du høre. Har du tilfeldigvis sånne hårnåler? Hårnåler? Ja. Hvor i himmelens navn skal jeg få dem fra da? Du må ha hårnåler hvis jeg har spansk for syre danser inne, vet du. Du, hva mener du må komme ut bare i benklærne? Ja, det kan du si. Jo, ja. Nei, det var for å få hårnåler. Hår? Var det damene som var der nå? Ja, det var det. Tror du deg har hårnåler? Nei, selvfølgelig. Jeg kan ikke spørre deg om du har... Nå er du på døren. Gå inn på rommet. Ja, men jeg må ha hårnåler for å sette oss spansk for syre. Gå inn, hundepappen. Det er helt uforstående. Ikke masse sånn. Preben! Pappa! Gutt min! Pappa min! Gutt min! Hva i verden gjør du her da? Er ikke du på vilsvinjakt i Afrika? Nei! Jo, hva? Det er det alle skal tro. Aha. Men i stedet så har jeg vært 14 dager på Hønefoss, Preben! Hønefoss? Ja. Det har seg altså slik at etter at gamle onkel Bjartmar gikk hen og døde for en litt tid siden, ja, så ble jeg, som du vet, styreformann og pytt i panne, som det kanskje heter, i det velrenommerte meglerfirmaet Due Vytken Robsam, Due og Due. Jeg tenkte at jeg skulle gå gjennom firmaets bøker før jeg dro på min årlige safari. Og derfor så reiste jeg opp til hovedkvarteret vårt, som ligger på Hønefoss-Bremen! Onkel Bjartmar bodde jo der, han. Stakkar! Etter et par timer med de bøkene, så skjønte jeg fort at den turen til Afrika, den kunne jeg bare glemme. Jeg ante ikke, Preben, at de var så ille ute. Ja, men hva mener du, far? Jeg mener, far, at vi er bankerott, Preben. Firma due. Lytken Robsam, due. Og due. Er insolvent. Ikke en krone i banken. Bare en masse gjeldsbrev som lå der og skrek på meg. Og derfor, Preben, så ble jeg sittende i 2 uker og tenke i kakedress og safarihatt på et enkelt rom på Hotel Astoria på Hønefoss-Bremen! Ja, men bankerott, hva vil folk tro da, far? Tro? Ja. Ja, du vil i hvert fall tro at det er en helvetes mange vilsvin på Hønefoss, da! Men for å være alvorlig, Preben, fra og med nå og utover, så må både du og jeg finne oss i at vi kommer til å være fattige, Preben! Fattige? Ja, det blir nok en hyggelig overraskelse for Kittys onkel. Ja. Men du, pappa, ja, kunne ikke denne krisen løses ved et lønnsomt ekteskap, hvis du forstår nei, hva jeg mener? Nei, jeg er ikke for en slik løsning, Preben, ikke. Ja, men hør her da, pappa. Jeg hører. Ja, jeg inviterte en god venn av meg hit til i dag, ja. Charlie Winter. Nå vel? Og vi skal lage en mottagelse for tanten hans. Ja. Donna Lucia Dalvadores, hun er enke. Å, fy da! Og millionøse. Nei da! Og en svært charmerende kvinne. Ja. Nei. Preben. Jeg sier det før, og jeg har sagt det nå. Ta aldri en kvinne for pengenes skyld. Se på onkel Bjartmar, stakkars. Visst hadde tatt hjertet ut penger, men hun hadde også skjeggvekst som en kulturarbeider. Og 47 i sko. Hun hadde svære baguetter i føttene. Hun så ut som en froskemann. Det er den verste kvinnfolk jeg har sett. Ja, hun var riktig fæl. Hun var fæl, ja. Men du skjønner, pappa, det er ikke for meg, det er for deg. For meg? Ja. Nei, nå må jeg le. Nei, jeg skal aldri gifte meg igjen, det vet du godt. Ja, men ikke vær så påståelig da, pappa. Jeg er ikke påståelig, jeg. Du er påståelig. Nei, jeg er ikke påståelig. Du er påståelig. Jeg er ikke påståelig. Men kan du ikke tenke på det minste da? Nei. Jo, men altså, hvor er alle tingene dine forresten? Tingene mine forresten? Ja. De tingene. De tingene. De pantsatte jeg på Hønefoss for å få penger i tog igjen. Via Jevnaker, Hakkadal, Harestuen, Roa, Grefsen til Oslo Ø. Og derifra, Preben, så
sneik jeg på trekken hjem. Jeg sneik, Preben. Jeg en snik. Jeg har aldri sniket før, men jeg sneik. Ja, det kan så være, men du har i hvert fall nok av klær i skapet, så nå går du inn og skifter, og så tenker du over saken en gang til. Nei, Preben! Hjelp! Ja, dette her er Charlie Winter. Jeg trodde det var brandøvelse. Det er tanten hans som kommer hit i formiddag. Så, nå går du inn og skifter, og så blir det så hyggelig så. Nei, har jeg sagt. Ja, men du kan da vel i det minste hilse på henne som et dannet menneske? Ja vel. Jeg skal hilse på henne som et dannet menneske, men ikke noe mer. Ja vel. Basta! Ja. Du og pappa putter en nellik i hullet da, det er ingen kvinner som kan stå for. I hullet? Ja. Hva vil jeg si hull? Det er knapphullet. Ja, men så si det da! Det er så mange hull man kan stikke nellik i, så jeg utpresser. Ja. Nå, Charlie Winter, hvorfor er du så opphisset da? Tante kom ikke med toget. Så ga jeg adressen din til stasjonsmesteren i fall hun skulle komme med neste tog. Og så ga han meg dette. Les! Viktige forretninger. Stopp. Vent meg ikke på et par dager. Stopp. Donna Lucia Dalvadores, stopp! Nei! Jo, hun kommer ikke! Ja, men hun må det! Ja, men altså, skriv, telegrafer, telefoner, finn på et eller annet! Det hjelper ikke, Preben, vi rekker det ikke! Søl, klyper Charlie Pikene, vil jo ikke være her hvis vi ikke har anstand! Ja, men så gjør noe da! Kanskje vi kunne invitere nabofruen? Gamle fru Køen! Ja, det skulle bli litt av en formiddag. Hva? Hva? Preben, de kommer opp alene! Piken er tilbake, de er her! Å, måtte en engel forbarme seg over oss! Ikke flott? Ikke flott spansk danser inne. Carmen, la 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 la. Det er nydelig, ikke det? Charlie, tror du på mirakler? Hva mener du? Hils på onkel Babben, Charlies tante! Min tante? Ja, det er den eneste du har for øyeblikket, så du får gjøre det beste ut av henne. Ja, ikke flott kostyme, du. Så frisyra. Jeg setter opp frisyra. Eller, jeg setter opp frisyra med fyrstykker. Hadde ikke ordnålet, bare fyrstykker. Piken med fyrstykkene. Ja, det er helt fantastisk, onkel. Ja, det er det. Oi, Stan. Ja, hva er det? Det er pikene. Ja, men jeg skal bare vise frem kostymen, så kan vi gå på skiftet. Du skjønner, Charlies tante kunne ikke komme. Nei, ikke sant, men de vil bare opp på skiftet, kokken. Ikke gjør det, er du snill, for da vil ikke de bli her. Men hvis de ikke blir her? Du må være Charlies tante. Og langt ifra nemme opp. Nei. Jo. Nei, ikke om deg bærer meg på gullstol, altså jeg rømmer ut i hånd. Nei, ja! Åh! Bare kom inn! Voldtekt! Hva skal vi si? Ja! God formiddag! Så fint at dere kom tilbake! Ja, vi gikk ikke så langt! Mimmi ville så gjerne plukke noen blomster til Charlies tante. Ja, her er hun altså! Donna Lucia, møt frøken Spettevik og frøken Verle. God dag. Donna Lucia Dalvadores, Charlies tante! Ja, si noe da, menneske. Jeg har mindreverdighetsfølelse. Si noe. Jeg sa god dag, sa god dag. Jeg sier det en gang til. Ja, en gang til. God dag, god dag, god dag, god dag. God dag, god dag, god dag. God dag, god dag. Ja, vi var her for å hilse på dem før i dag, Donna Lucia. Men de var ikke kommet enda. Vi tok med oss disse, vi. Vær så god. Nå dæver jeg, altså. Har du sett på nydelige gladioluser? Nei, men det var da veldig godt tenkt. Skal jeg gjøre det for å sette deg i utringingen, da? Det er der en har de små bukettene, er det ikke det? Wow! Ja, det var flott. Jeg håper at reisen ikke var for strabasiøs i det varme været. Det var varmt, ja. En blei svett i buksa. Du kom jo i kjole! Hvor langt ifra jeg kom jo i vanlig bles. Ja! Å ja! Jeg kom i kjole, men jeg hadde sorte underbukser under. Det er fordi jeg har vært enke i 21 år. Jeg har gått med de samme underbuksene i 21 år. Så nå er det myndige. Ja, det
ser så blek ut, herr Winter. Det vel ikke sykt? Nei da, det ble bare litt mye for meg. Nei, sa jeg bare litt oppspilt over å møte tante. Det første gang han ser henne. Å ja. Hallo, tante. Hva faen gjør du? Nei. Du må suge på henne.